er 60 watts pære som lyser på Tor. Ja da! En fin avslutning! Jeg gleder meg veldig til å komme tilbake. Og... Så får vi se om han kommer tilbake. Se her, ja. Det var en nydelig utfall. Vi kommer til å følge deg tett med Argus-øyne. Mr. Wiklund, for en retning av med gangen! Vi elsker Obba.